I restauranten Taste nærmer dagens buffet seg slutten. Og etter å ha kost seg med et overraskende deilig taco-måltid, har Kristoffer og gutta fått vite om en av buffetens skjulte skatter. Det Dette endrer jo alt. Det en egen maskin. Maskin? Hvor iskremmaskinen? Det iskremmaskinen? Busser? Ok, dette her jo en drøm. Antiklimaks, det to! Come on, man. Service! Kaptein, vi har et grovt problem. Det to på softis. Nei! Hva det jeg har gjort feil? Ok. Dette må være kødd. Der kom det ut en etterslenger. Det var ikke... Jeg starta når det stod serve low mix. Sikker på at du har sett... Ok. Buringen har avtatt. Det står serve low mix. Dessertmagen blir mett det nå. Og med mette mager fortsetter kvelden til gutta. Et dekk opp går karaoke-konkurransen mot slutten. Jeg har aldri fått en pokal i mitt liv. Det må jeg si at jeg ligger da.